avværingen om å brøyta, eller imot å brøyta første King James, og fremst søgen i første King James. Hon sjåvand i øysning altland for meg. Urokkna over her. Det vil si at jeg tog King James til først, og gjør jeg til aurøyelige vitande, så jeg sjálfur i vanta. Det stendur i sista kapitlet i oppenberingen at han som legger træt, eller tekker fra årene av profetien av sin bøk, han skal missa sin lot i livsens bøk, og fra tingene som skriva i sin bøk. Så at sjálvande jeg urokkna over her, og hikk etter bomersen fra FKJ, så sørst du 21 bjøtler inn i krossen. Det er forma som sånn ved, det er så spjatt ut til det så 21 trudja for seg. Og hvor bjøtler, jo at det begge bjøtler og puter. Leser du i Mosebøken, så stendet det til at høvespresten skulle ha bjøtler og puter nyast av kappanen, så her, og et band om bøyne, tar han for inn at offra blåi av sattmalarsina. Og hver han sånne offer tar ikke gautidje fra fyrir herren, var det ikke et offer etter forskriftene til gode, at det skulle være et lydalest lamp og så gjøre, utan brek og så gjøre, så døy han, og så halda han ut i bøynen. Hatt er høyla løgjen, og i høyla og bøyblene, at hun skal være høyla og rødt, jeg har ikke gjørst øyna til øynas brøyting, eller tøying, eller neka, og i møte mine innaste samføring fyrir Guds åsjån, det skal du vite. Og nå fer jeg jøgnene ferie til ferie, nå øysene dagliga, lese dagliga ujane, og gjør onkrar finpussingar, og folk har sendt inn til mun onkrar stavføyler og sort. Men tar virkelig føylene i Bibelen som man nå, kunne telja stadvekk og her håndene. Det er grammatiska finpussingar, og det er kanskje 1/5 hver sujo i Bibelen, et eller annet her, 8 hver sujo. Det vil si at hon er ikke ordentlig liv enn man nå kommer rettelig lengt. Det vil si næsta prenting som blir 3 prenting, som kanskje kommer ut av 3 utgave, jeg vet ikke. Hon skulle være rødt, fullkomlig rødt og fullkomlig. Lukka som Luther gav trutjar versjoner ut til han som kom ut i 1545, til han fyra han døy i 1546. Det er henne som man brukar, hvis man brukar den tyska reformationsbibel. Og King James er den kjente bibelen av enskun, og hon kom ut i 1611, men ikke før i 1600, heimann en standard her alt var standardiseret, det var stavsetting og kommasetting, alt var enda litt, lukka som. Det er føresten dra flauta, det var imse prentar her, og det kom feiler ui, og man var ikke veldig sikker i hva var det retta. Men det ble standardiseret, stealiseret, og i 1693. Så at, er i urokna og resen her, det var ikke vel. Det er jo fullt vitande om, og avværingen her, hun er ikke til at om øyn skal sitere et vers ui her, og han skriver, og kommer til å gjøre en feil, så skal god drepe han, det er slett ikke det. Men det er han som medvitande, illviljande, stjeler han, det er særlig til henne bare i bibelfølgen, ja, særlig, men også den privatpersoner, at skulder funnet på etter at de er færene, bare takk henne og brøyde han akkurat som de vilja, og takk han under sutt vangerbrøye, og brøyde henne, lukka som tar gjør det vi, Heimamisjonen gjør det vi skriften her, tja, Kristian Høy, og gjør det han sjukan. Nå er kopjas nær også. Gjør det hatt vi myttelosverk, man god så ikke bare gjør det sjukar, man slår det kaldar kvant han øynast øyn, og i Jesu navn. Amen.